I 2016 ble arbeidet med nytt strømforsyningsanlegg på Jærbanen mellom Egersund og Sandnes ferdig. På den 60 km lange strekningen er det skiftet ut kontaktledning og autotrafoer med tilhørende styringssystem. Det gamle anlegget hadde da vært i drift siden jernbanen mellom Egersund og Stavanger ble elektrifisert i 1956. Kronprins Olav og ordfører Carl Jensen har hele Egersund som begeistrede tilskuere under spaserturen gjennom byen, da Sørlandsbanen blir offisielt åpnet for elektrisk drift. På torget taler ordføreren, og i det strålende sommerværet blir festdagen av de aller største i Egersunds historie. Sørlandsbanen var ferdigbygd med normal sporbredde for 12 år siden, men under krigen var ingen stemt for å festligholde dagen. I dag er Sørlandsbanen ferdig elektrifisert som den første av våre stambaner, og teknisk er den nå blant de beste jernbanene i land. Men Jærbanen har måttet tåle mye juling, ettersom jernbanestrekningen er blant de mest værutsatte i Norge. Det har vært kaotisk på veiene på Jæren det siste døgnet, og nattoget ble stående bom fast i snøstormen. I går kveld satte de seg på toget for å reise til Oslo, men allerede på Vigrestad på Jæren var det stopp i en snøfonn. Det var en spennende natt, men litt kaldt. Når det ikke var strøm, så ble vi litt kalde. Det er over 20 veier nå sør i Rogaland som er stengt. Det er store forsinkelser også på Jærbanen og Sørlandsbanen, og politiet og veivesenet. De ber folk som ikke har noe spesielt å gjøre ute om å holde seg hjemme. Utallige stormdøgn med tilhørende salting fra sjøsprøyt har slitt på anlegget. Det førte etter hvert til mange mekaniske feil, og tremastene fra 50-tallet var det på høy tid å bytte ut. Og vi har jo vært borte i det at når vi har tatt ned den gamle kontaktledningen, så har rett og slett tremaster ramlet ned. De har vært pillerottene, for å si det sånn. I 2010 startet arbeidet med å bytte ut de gamle tremastene med 1500 nye av stål, montere ny kontaktledning og bygge ni autotrafoer med tilhørende styringssystem. Jernbaneverket tok i bruk et nytt konsept som det selv har vært med på å utvikle, og som nå er den nye standarden for strømforsyning for jernbanen i Norge. Kontaktledning med autotrafo. KL med AT er en ny måte å bygge kontaktledning på, der man bygger med to ekstra høyspentledere i stedet for det vanlige man har gjort før med returledning. Jernbaneverket har valgt dette systemet fordi at det totalt sett gir den beste løsningen med færrest mulig omformerstasjoner. Det gir best mulig spenning til togene. Det er tilpasset norske forhold med tunneller og framføring med kabler og fungerer optimalt for norske forhold. Dette er den siste av ni trafoer på Jærbanen i det nye AT-prosjektet. Slik ser altså en autotrafo ut. Dette er en 5 megavolt ampere trafo som er plassert på Jærbanen med ca. 10 km avstand. Den veier 20 tonn. Vitsen med autotrafoer det er for å få større effekt. Det betyr at vi kan sende tyngre tog og flere tog samtidig på strekningen. Og det nye anlegget tåler orkan, slik at saktekjøring i sterk vind ikke lenger er nødvendig. Ja, for NSB og persontrafikken så betyr dette veldig mye, at Jernbaneverket nå har ferdigstilt et nytt kontaktledningsanlegg. Det betyr at vi inn i fremtiden kan bli mye mer forutsigbare for både pendlere og skoleelever, slik at disse kommer frem til både skole og jobb i tide. Det vil også være med på å sikre en fremtidig vekst på Jærbanen, slik at biltrafikken i regionen kan minimeres. Men arbeidet med å fornye strømforsyningsanleggene på jernbanen fortsetter. På strekningen Moi-Egersund er man allerede i gang med å bore fundamenter til nye master, og nytt anlegg skal være på plass i 2018. Deretter fortsetter man nedover Sørlandsbanen til Kristiansand, hvor anlegget skal stå ferdig i 2020.